Vi har hatt kunstverksted her hver mandag i snart 2 år. Hvor vi har prøvd å skape et sånn fellesskap rundt kunsten. Hvor det er plass til folk med veldig sånn ulik bakgrunn. Og hvor bl.a. en del av gruppen vår består av personer som har demenssykdom. Vi har prøvd å ta et utgangspunkt i hvem er det som er her, og hva kan vi og hva liker vi. Og så har vi tatt det som utgangspunkt og egentlig vært veldig sånn utforskende og prøvd oss både med tegning og maling og installasjon og performance. Og vi har vært i mørke rom og jobbet med gamle fototeknikker og papirkunst. Så vi har liksom prøvd å finne ut hva er det liksom som blir interessant og meningsfullt for oss som gruppe å jobbe med. Og nå skal vi ha utstilling. Vi åpner neste, eller nå til helgen. Og det vi viser mest av da, som har hatt jobbet liksom fordypet oss mest i, det er egentlig litt sånn papirkunst og skjøre materialer som vi har føyd sammen og limt sammen til å bli egentlig mye sånn sterkere strukturer da. Og som er liksom installasjoner. Men vi har jo også verksteder i utstillingen, hvor folk kan komme og få et litt sånn innblikk i prosessen og måten vi jobber på, hvor de kan treffe mange av oss som er der. Har vært i dette fellesskapet. Ja, dette har jo vært et samarbeid mellom Bergen Sanitetsforening og KODE, hvor vi har liksom kommet litt sammen og tenkt hvordan kan vi samarbeide om å utvikle nye kulturtilbud og formidlingstilbud på museet, og åpne opp museet for litt nye brukergrupper, som kan få en sånn tilhørighet litt over tid. For dette er noe som det er en forholdsvis fast gruppe som har vært sammen over lengre tid. Så selv om en demenssykdom utviklet seg over tid, så har liksom også formen vi har jobbet sammen på også utviklet seg litt sånn i takt med de som er her.